lukka nevna 8 morgon. Jeg vet ikke om føreska King James aftanfyri sinna tøy eller frammanfyri sinna tøy, til at i 2008 da jeg byrja tøya, så kjente jeg amar på en av at jeg skulle bruke alla stavnar. Alla tar latinske stavnar som blivit spardet borster i føreskon. Men som vust finnast i gamla skrift, hikker du på Seiabrev og Norrønt, og hikker du på der gamle reformasjonsbibelen, så alt det her ui her. Og til islandsko reformasjonsbibelen. Alle stavner. Og ikke fyrir nu, jeg byrja tog i 2008, ikke fyrir nu, kanskje i 2016, 2018 kjem det fram, jeg vet ikke hvor onkel politikere har haft det framme, og ta bildjes lukka som skulle ikke bare live öllum stavun, og hvor halda vi atter omkring stavun som i öllum øren malen, men hvor kan vi ikke bruka C og X og ta stavun her? Sars du? Hei føreska King James veri gjørt for 30 år så hei han ikke veri oppa tøyina, så hei han veri utanfor tøy, men hun kommer nu, og akkurat nu åpnast disse tingene. Ja, hver åpner det for kvarjon? Det politikeren som åpner det for føreska King James, eller det føreska King James som gonger 8? Ja, det det. Det hon som gonger 8. Du Guds ante bænar, eller ruttar V4, det gjør han vust, og hun kommer å standa. Og Dahl og Viktor sa Alexandriske sandmaskiner, sandbøyblier, så det tver bøyblier. Det tver bøyblier til den alexandriska, perverteria, gnostiska perversionen, som Dahl og Viktor har givet deg, tar visst ikke betur. Tar visst ikke betur, men reformationsbøyblian, hun bytter ikke at det er lort her. Det er lort her, hun bytter ikke at det. Det er godt sanna bøyblia. Textus receptus. Den syriske, bysantiske, den syriske skrastrika bysantiske teksteren, som samsværer vi nekvar fotnar tøyingar, førstehåndstøyingar av eugriskun, gamlar tøyingar som varvåttar og avbrøttar kanskje lydsinde dagfarter oppsøkken tøyina, men som var tøytar i fyrstuølt. Det stender King James og det stender føreska King James og. Ja. Så jeg trykker ikke på en av Bibelen som vær, men som ikke langer. Jeg trykker at God gav skriften av i uiblåstere, vurst. Men hva skal det nytta mer hvis hun ikke finnes langer, hvis hun ikke var vårt? Så jeg trykker på at skrifteren uiblåster, og at all skrift given vi uiblåstere av gode. Han gjever han av vi uiblåstere. Hun given og ble given øyna for, men God gav ikke skriftene som han bok. Han gav henne som han rid. Og de så sortera og valgt ur, og hva sier det flest og det beste og alt det her. Det ble gjørst under reformasjonene. Og her har vi så finnet King James, og tog nå først King James. Amen.